For de som ikke vet hvem jeg er, mitt navn er Adrian Storm. Og jeg kom tilbake til Norge for et halvt år siden, i håp om å gjenoppta jakta på Norges mesterskapsbelte i wrestling. Men jeg ble med en gang fortalt at jeg måtte stille meg bakerst i køen. At jeg måtte gå gjennom alle, en etter en etter en, for å bevise meg verdig den plassen. Men siden den gangen har jeg slått Tommy P. Jeg har slått Russland og Alan Eccles på samme kveld. Og jeg gjorde et eksempel ut av Sigurd. Og greit nok, kongen på haugen gikk ikke som jeg hadde håpet på. Men 7. november blir det annerledes. For med all respekt til førstnevnte wrestlere, jeg trenger å utfordre meg. Og jeg vet at jeg blir å få den utfordringen når jeg møter kanskje Norges beste wrestler noensinne. For aller første gang. Men etter den kampen, når frosten har blitt tint opp av stormen som kjører gjennom Oslo sentrum den dagen, så det er ingen tvil om hvem jeg er og hva jeg er blitt. Og det er første utfordrer til Norges mesterskapsbelte i wrestling. Ingen tvil.